Så hvis du begynner på 4-3-1. Side 119. Da har vi løfter et lodd med masse. Massen er altså 5 kilo. Vi løfter det fra gulvet opp på et bord og med høyde 0,75 meter. Og vi lurer på hva er økningen i potensiell energi som loddet får. Så vi løfter det hit. Det er en forskjell på 0,75 meter. Så hvis jeg bruker de, sånn som jeg sa i sted, at jeg bruker indeks 1 for tilstand 1 og indeks 2 for tilstand 2, så kan jeg velge, altså som vanlig, hovedregelen er velg den laveste høyden som 0, så høyde 1 er 0 meter, og høyde 2 er 0,75 meter. Og så regner vi ut da, hvis vi skal vite hvor mye den potensielle energien øker, så trenger vi å vite hva var den når vi startet, og hva er det når vi slutter. Så når vi startet, så er den på grunn av at, altså den er M ganger G ganger H1, og siden vi har valgt H1 0, så er det 0 meter. Og dermed så er det EP2 vi må regne ut, som er M G H2. Det er altså 5,0 ganger 9,81 ganger 0,75. Husk at vi bruker kun S-enheter, men det har jeg sørget for her. Ikke sant? Kilo og meter, det er S-enheter. Så da har vi 5 ganger 9,81 ganger 0,75, og det er 36, 30, som vi runder opp til 37. 37 joule. Og som vi snakket litt om i går, i fysikk så bruker vi vanlige liktegn. Det er ikke noe sånn cirka lik. Vi bare skriver lik, selv om vi runder av. 37 joule, og den forskjellen, vi bruker av og til bokstaven, den greske bokstaven delta. Så delta EP, altså betyr endringer i potensiell energi. Det er altså den endelige potensielle energien minus den opprinnelige. EP2 minus EP1. Jeg skriver det ikke for at dere trenger å bruke det, men det står flere steder i boka, så bruker de det symbolet der. Det betyr bare, delta EP betyr bare EP2 minus EP1. Altså endring i potensiell energi. Og det blir da 37 minus 0, som er 37 joule. Så den har økt med 37 joule.